Om du bruker en elektriker fra sikringen, trenger ikke et ødelagt sikringsskap bety en ødelagt ferie. Hos oss så slipper du å måtte velge mellom din families sikkerhet og sydentur. Du kan nemlig delbetale eller utsette hele regningen, uten tillegg i prisen. Husk at du også kan sjekke brannsikkerheten i boligen din med mobilen. Besøk sikringen.no/elsjekken.